Ja, jeg heter Jon Karstensen og representerer Benum her på messa. Vi er importører for Shure-systemer, mikrofoner, Avid, Pro Tools, Allen & Heath, MC Square og XDA-systemer. Det nye året for oss er PSM 1000 in-ear og Accent trådløs mikrofonsystem. Hei, jeg heter Truls, og nå er dere på standen Bright. Bright er primært kjent for å lage eller selge gode scene- og lysløsninger. Her er det lysspor fra ADB, hvor innmaten er programmert av en nordmann, faktisk. Dere ser ting fra Chimera her, dere ser Crochelle-ting. Så kan vi prate om lydmikserne, som jeg kan litt om. Det er da et britisk merke som heter Digico. De lager digitale lydmiksere I en veldig bred range, fra små mixere som gjør 40 kanaler opp til store mixere som gjør 256 kanaler. Alle har samme brukergrensesnitt, så kan du den ene mixeren, så kan du alle mixerne. Det Bright. Hei, jeg heter Rikard Oppsal Engen og jobber for Sennheiser Nordic I Norge. Vi også de som har Neumann og Rycote I Norge. Vi her på LLB-messen I år, og en av våre nyheter I år et nytt trådløst system som heter XS Wireless, som et rimelig system I nybegynnerklassen. 12 kanaler som klare for nye frekvensforskrifter. Og dette leveringsklart allerede nå. Utover det så har vi også vist fram digitale mikrofoner som veldig nytt og spennende, som vi har holdt på med en del år, men som fortsatt ganske ukjent for mange. Så jeg anbefaler alle å ta en titt på Neumann sine nye digitale mikrofoner. Hei, jeg heter Anita Skøyen. Jeg representerer Avid Systems Norge. På vår stand finner du blant annet LiveView, som vår nye sendeenhet som sender på 3G-nettet, og 4G og LAN, som gjør at du kan gå direkte hvor som helst der det 3G-dekning. Denne sekken den brukes blant annet av VGTV, TV2, NRK, har blitt en kjempehit for enkel og effektiv måte å gå direkte på. Vi har med kamera fra Grass Valley, det nye redigeringssystemet Edius 6, som veldig spennende. Vi har Quantel, nye Pablo PA, og vi har mange andre små og store nyheter. Jeg heter da Jon Ida Bakke, og vi står nå på standen vår, som Scandec Systemer sin stand. Scandec Systemer driver med mye forskjellig. Vi favner egentlig ganske bredt, alt fra installasjon, profflyd, mye interaktive tavle, AV og sånne ting. Det viktigste kanskje her jo at vi har vaffeljern som går hele tiden. Det jo, dere kjenner kanskje lukta rundt her når dere kommer inn I hallen. Det jo litt for å trekke folk, men også litt for å mette eventuelt sultne besøkende. Da. Så vafler absolutt å anbefale her. Jeg kan si litt om det vaffeljernet vi har. Det har en litt spesiell strømforsyning. Det blir drevet av en Electrovoice-forsterker, som vi da har satt opp slik at den leverer ut spenning nok til å kunne drive et vaffeljern. Så det litt spesielt det da. En Electrovoice-vaffel, rett og slett. Så ta gjerne turen innom og smak på dem og prat med oss om produktene våre. Så snakkes vi. Takk.
Vi er norsk sceneteknikk da, fra Spydberg I Norge, og vi selger... Vi har Robe-agentur I Norge, og så har vi litt småtteri av Litech trosser og Serie 88 lysbol, Vista lysbol. Så har vi noen nyheter som vi viser frem her. Vi viser en mediaserver I taket blant annet for å se at vi kjører HD, en Hippo. Hippotizer et amerikansk mediaserversystem. Og så har vi Spotlight, for eksempel Fresneller og sånt, teater og scener. Ja, vi har jo LED-serien da, fra Robe, også fra Spotlight, så vi prøver å pushe litt LED-lys ut I markedet, for det jo det nye som kommer. Det sparer strøm, sparer tid, lengre levetid. Det det vi driver med da. Jag heter Martin Hertzberg och jobbar på Danmon Systems kontor I Norge. Detta är alltså Danmon Systems sitt one-to-one remote studiosystem som består av en kamera, en frontskärm och en bakskärm som du ser bakom där som egentligen ska stå på den här placeringen. Tanken är att det ska vara en obemannad remote studio så ett intervjuobjekt kommer och sätter sig här och får då instruktioner ifrån skärmen att ta på sig en mikrofon. Ta på sig en hörsnäcka och sen kan man då prata med en person som sitter I en annan stad till exempel. Det fina med det här är att den personen som sitter I till exempel ett tv-hus har full styrning på kamera och signaler och ljud och kan höja och sänka, panna och tilta, zooma och fokusera via ett enkelt webbgränssnitt. Vilket gör att man inte behöver boka folk för att göra en typisk sån intervju ifrån ett lokalkontor eller en stortinget eller regeringskvartalet eller något liknande. From Miranda Technologies. I've been talking today about hybrid routing and the Miranda multiviewers. Miranda have a wide range of products which integrate very well together and they're particularly relevant to the Norwegian market. The routers can take in audio and video and shuffle the audio whether it comes from AES, embedded audio or MADI. On the output it can re-embed the audio without restriction. The multiviewers have a number of inputs and a number of outputs. These can be displayed again without restriction across many screens. The signals can be SD or HD or 3 gig. Hei, jeg heter Rolf Ruud og fra Video 4. Her på LLB så viser vi en del av utstyret vi representerer. I denne enden av vår stand så det det vi kaller produksjonsutstyr, det man gjerne trenger for å lage en live videoproduksjon. Alt fra kamera og kontribusjon inn til studio, miksesystemer som rett bak her. Vi har også redigeringsutstyr vist I denne enden av standen vår. Video 4 ønsker å framstå som en helhetlig leverandør som kan selge dere de produktene dere trenger for å brødfø dere selv, for å si det sånn. Vi har verktøyene dere trenger, fra A til Å. Av de tingene som spesielle her hos oss, så vil jeg jo peke på Sonys F65-kamera, som Video 4 de eneste som selger I Norge og I Norden, og representerer kanskje det aller beste kameraet på markedet akkurat nå. Mitt namn är Kajsa Danielsson, jag kommer från NetInsight och jag har pratat här idag om hur medieoperatörer idag står inför utmaningar I och med att videotrafiken ökar I näten. Och det som driver det här är dels over-the-top-tv, alltså webb-tv, play-tv-tjänster, men vi ser även en ökning av
professionella medietransporttjänster idag som drivs bland annat i av arenanät som byggs ut, remote production till exempel som jag sett en demo på här idag. Och NetInsight har ju då ett väldigt starkt erbjudande här som leverantör av transportsystem för transport av media och mission critical trafik. Och vi erbjuder då och vi tar fram och vi utvecklar och levererar en plattform, Nimbra-plattformen, som är en multi-service switch som garanterar 100% quality of service och som också har alla de gränssnitt som broadcasters och medieoperatörer behöver idag integrerade i en box. Tack.